Ja, nå sender de det bombefilm og fattige land. Fordi de er ikke lydige nok for amerikanerne, så kaller de det hele for demokrati. Så du kan si vi lever i en spennende tid. Og da snakker vi om folkemord og okkupasjon. De får testa ut og bomber, de får droppa på noen. Og media får bilder av en råbraki, mens alle ser at freden renner over av liv. Hvor lenge kan det vare tiden neste krigen starter? De sender bomber og granater som etterlater digre krater i andre stater. Hva tror du har sjanket at hat gjort? En iraktisk diktator eller rett og slett nye NATO? Det er rolle i Midtøsten, de tar ranere. Sender pedagogiske raketter og mynte barn i barnehagene. Hva faen er bravere? I neste uke skal de ta i ramene. Blir det baner med mord for å sikre tilgang til oljekranene? Så vil jeg ha med noen norske soldater på de kranene. Og Jens Stoltenberg suker prikket til amerikanerne. Hva tror du er? Hva faen de kaller det? Charles Branson går og legger deg. Trump kommer de neste dagene. I sykehuskorridorene kan de treffe en tiering. Det er derfor de kaller det for kirurgisk krigføring. De sprenger den fattigdom for å... Så sender de noen bombefly mot fattigere land. Fordi de er ikke lydige nok for amerikanerne. Så holder de det hele for demokrati. Så du kan si vi lever i en spennende tid. Og da snakker vi om folkemord og okkupasjon. De får testert noen bomber, de får droppa på noen. Og media får bilder av en råbra krig. Og så ser at fred brenner over av liv. Og så sender de noen bombefly mot fattigere land. Fordi de er ikke lydige nok for amerikanerne. Så kaller de det hele for demokrati. Så du kan si vi lever i en spennende tid. Og da snakker de om folkemord og okkupasjon. De får testa ut noen bomber, de får droppa på noen. Og media får bilder av noen råbra liv. Mens alle ser at freden vender over av krig. Hei! Vi har gatt oss parlament, tusen hjertelig takk for oss.